God morgen. Klokka er akkurat 9. Jeg har vært våken en halvtime. Og jeg vet hva dere tenker. Pia, skulle ikke du ha fri i dag? Jo, det skulle jeg. Og skulle jeg ønske at jeg kunne sove litt lenger? Ja, det skulle jeg. Men jeg var flink og gikk og la meg tidlig i går, så da våkner man tidlig. Men jeg skal fortsatt ha fri. Jeg innså at jeg sa det litt rart. Jeg skal ha fri i dag, husker jeg. Men sove lenge, det ble ikke noe av. Men det er veldig fint vær i dag. Skal vi se om jeg kan sjekke noen grader da. 21 grader i sola er det. Noe som er imponerende. Det ser ut som det blåser litt i hvert fall. Men jeg tenkte nå at jeg skulle få lagt ut dagens video. Og så blir det å sette i gang jeg og Guro har litt filming vi skal gjøre i dag. Så i dag blir det en filmedag. Vi skal også ha livesending i kveld klokka 7. Noe som jeg helt glemte til å nevne i vloggen i går. Så vi får si ifra, være flinke å si ifra andre steder. Men, japp. Sånn er det. Nå, så jeg så det at Guro har lagt ut vloggen allerede, så hun har vært våken en eller annen gang hun. Jeg vet ikke om hun er våken, og hun har ikke stått opp i hvert fall. Men så blir det litt frokost. Jeg er litt sulten. Guro og det samarbeidet om veldig god middag i går. Det svopa inn på slutten og redda. Ikke redda han, for Guro hadde full kontroll. Det var bare at jeg tror ommen våres er ødelagt eller et eller annet. Ikke ødelagt, men han er, det er et eller annet rart, men fordi at han bruker så sykt lang tid. Altså, Guro snakket med Robin, for vi skulle ha sånn kalkunbit ting. Så Guro snakket med Robin om hvor lenge han skulle stå inne, og da sa Robin at han skulle stå på 125 grader, og at det kom til å ta under en time før da den kalkunbiten var på 68 grader med sånn stektermometer. Men etter en og en halv time så var, var han jo ikke på, ja, var så vidt rundt 55 eller hva det var for noe. Så ommen får det seg litt treg. Jeg vet ikke hva det kan være. Jeg håper ikke han har ødelagt, for vi har ikke muligheten til å kjøpe ny, for å si det sånn. Men nei, da skal jeg legge ut videoen. Det er en innkjøpsvideo fra planetlover.com, eller stickerhaul, eller hva vi skal kalle det. Der jeg viser dere det settet som jeg skal bruke i samarbeidet med Ida, som er Library Planner Girl, som kommer om en uke, to uker, noe rundt der. Mens jeg venter på at Guro skal stå opp, så tenkte jeg at jeg skulle spise noen av de her. Det er noe vi har fått i en pauseboks. Bare sånn, for vi skal spise frokost sammen i dag, for vi skal filme den. Så da må jeg ha et eller annet i magen, for jeg er kjempesulten. Så da tenkte jeg at jeg skulle smake på de her. De var gode. Her får dere et aldri så lite sneak peek av en plan with me som kommer snart, men ikke mer enn det. Jeg har brukt et set fra Paper Polar Bears, som er sånn månedlig set, og jeg ble utrolig fornøyd. Det var utrolig fint. Og så husker jeg ikke, jo, jeg tror jeg viste dere hvordan uka mi så ut. Jeg har ikke fått fylt ut så mye de dagene her, men sånn skjer. Kan ikke få henge med hele tiden, da. Se hvem som endelig er våken! Endelig er våken, ja. Som Pia sier, så har jeg nå endelig stått opp. Jeg sov veldig lenge i dag. Jeg tror jeg trengte det. Jeg fikk jo vondt i brokk i går når jeg gikk og la meg, så da måtte jeg sove litt. Jeg skulle bare ta og fort meg hilse til Hanne. Det skulle vi egentlig gjort for et par dager siden, men vi glemte det dessverre. Så da hilser vi nå. Hei, Hanne. Og så, ja, skal vi nå ut og handle. For vi har så mye tomflasker som vi må få panta, for vi kan ikke fortsette å stå på rommet til Pia. Jeg synes den der greia var litt kul. Er den rolig? Ja.
Men hvor kunne vi noen gang hatt den? Vi har nettopp filmet månedens pauseboks, og jeg måtte bare vise den ene tingen, for dere får jo se den videoen her i dag uansett. Men se hva vi fikk! Det er sånne grønnsakschips, og jeg elsker jo sånne grønnsakschips! Åh, det her er fra Hand-Cooked John John. Og jeg gleder meg til å spise den her. Melke heter John John. Åja. Og så er det Hand-Cooked Vegetable Chips. Det kan også være logisk. Guru er så smart. Leave it to Guru til å finne ut, men de er da made with love, så da skal jeg eat it with love. Og nå skal vi filme en innkjøpsvideo. Vi har vært innom Fretex i dag, og da fant vi et par små ting da, vet du. Se hva Guru fant! Vi var jo innom en eller annen bokhandel her tidligere i den, ja det var vel på mandagen tror jeg, for å kjøpe oss Norgeskart sånn at vi kan begynne å planlegge roadtrippen, men de hadde ikke Norgeskart. De hadde kart over Sarpsborg, men ikke Norgeskart. Men her har jo vi, det er fra 2009, men det er jo ikke mye som har flyttet på seg siden det, så hva er dette for nå? Og hvis dere lurer på hva som bråker, så er det Guro som driver over noen styrer. Norge rundt ferie. Det ser ut som vi har prøvd å planlegge roadtrip før. Så ja da. Nå skal vi finne ut hvor vi skal kjøre igjen, folkens. Ok, folkens. I need help. Hva er det jeg trenger hjelp til? Altså, hjelp og hjelp, men vi driver nå og skal prøve å finne ut hva Guru skal ha på seg i morgen, for i morgen så skal hun ut med jobben. Jeg har veldig lyst til å ha med den her. Men hver eneste gang, da? Hå? Ja? Ja, nå skal jeg vise deg, for jeg, Guru har to kjoler som henger her. Hun har en litt sånn blålilla, eller hva jeg skal kalle det. Og så har hun... Den hadde på meg på nyttårsaften, tror jeg. Nyttårsaften og bursdagen til Robin, tror jeg hadde med meg. Hvordan skal de huske det, da? I don't know. Og så har hun da en grønn kjole jeg kan få Guru til å holde dem opp. Jeg bare synes den her er litt sånn plain. Er den ikke det? Altså, den er finere på, da, men da har du jo den her. Det er bare at den der gule, du kan ikke ha på deg den hver eneste gang. Oi! Den der er veldig fin på deg. Ja. Jeg skal gå for den da. Ellers så har du de med litt mer farger som du kan ha en genser utenpå. Ja, men det er veldig begrenset hvordan genser jeg kan ha på meg til den da. Ja, hvordan genser du pleier å ha utenpå dem da? Den grønne, den vet jeg ikke om går til alle. Nei, hvem er den? Hvem er? Jeg har... Den grønne som jeg pleier å ha på meg til den her. Da blir det liksom... Blir den med den her utenpå. Mhm. Sånn. Ja. Altså, det er veldig fint. Det er veldig fint. Eneste jeg har sånne sko skulle ha på meg. Men uansett. Og så har jeg de to her også, men de har... Altså, der er jeg avhengig av å ha en... De er helt like. Ja, hvorfor er de helt like? Jo, for det her er størrelse M, og det her er størrelse... Nei, det her er størrelse L, og det her er størrelse M. Ah ja, du har dem i begge størrelsene? Det har jeg. Ok. Så det var jo fint. Men så har jeg den her. Men der er liksom, hvordan genser skal jeg ha utenpå der? For den er jo avhengig av at det er enten svart, da. Ja, og du har ikke noen svart genser? Jeg har en svart, den med hvite strip... Eller den svart og hvite mønstre, men den kan jeg ikke. Jeg kan ikke gå med den utenpå der. Nei, du kan ikke ha mer mønster utenpå den igjen. Nei, for det må være ensfarget. Ja, men hva med den grunnen? Jeg har den som jeg tok av tøystativ i går, som er den der som går litt sånn ned på skulderen, vet du. Mm. Så den går jo kanskje, å ha den utenpå her. Det er struggle! Yes, og så er det dilemma angående neste torsdag, da. Ja. For der... Jeg tror fortsatt at du er nødt til å kjøpe deg en finere kjole til akkurat det, altså. Ja. Jeg må vel kanskje det, da. Tell the people hva du skal. Kine har vært kjempesnill. Hun har vunnet førpremierbilletter til Me Before You i Oslo på Colosseum med røde løper og kjendiser og det som er. Og har bedt med meg, og jeg er bare sånn, åh, jeg vil jo gjerne være med, og jeg skal være med. Det var jo at, hva i svarte skal jeg ha på meg? Så da vet jeg det, folkens. Det her, vi skulle ha sånn direkte linje til Thea og Grim, for de har sikkert vært på premiere og sånn. Ja, Thea. Hjelp meg!
jeg kan ta feil. Jeg har aldri vært på premiere, sånn unntatt Harry Potter-premiere, men det var jo midt på natta, det var jo ikke akkurat sånn kjendispremiere. Men jeg bare føler liksom det at du kanskje må ha noe som er litt mer pynta enn de kjolene der, da. Ja. Jeg sier ikke at du skal liksom stivpynte, du bør ikke være mer pynta enn resten, men noe mer pynta, liksom. Ja. Jeg vet ikke. Ikke jeg heller. Jeg har aldri vært med på sånt før, jeg. Nei. Vi har nettopp hatt livesending i 1,5 timer, cirka. Og det var utrolig koselig, som alltid. Jeg går hele tiden og tenker at det er søndag, fordi jeg har hatt fri, og på grunn av vi har hatt livesending, så jeg holdt på å si liksom, ha en fortsatt fin søndag når vi skulle avslutte. Det ble litt dumt. Her ser dere da setupet til livesendinga. For å få PC-en høyt nok, så må vi ha den oppe en sånn grønn kurv. Og så hvis jeg snur meg denne veien, så ser dere setup av det vi skal gjøre nå. Nå skal vi filme enda en video i dag. Vi har vært flinke. I dag så har vi fått filmet... Ja, når vi er ferdig med å filme den her, så har vi filmet 5 videoer i dag. Det vil jeg si er bra jobba for en filmedag. Men etter den her så blir det vel kanskje litt fri resten av kvelden. Se om vi kan få sett på litt TV eller et eller annet. Natta! Natta! Nå avslutter vi vloggen for i dag. Jeg sitter sånn og nesten sovner. Jeg sitter ikke, jeg ligger egentlig mer enn jeg sitter. Men vi sier i hvert fall natta, og så ses vi i morgen. Natta! Natta!